Folk vurderer å ikke kjøpe denne sparkesykkelen her nå, fordi den ikke har dempere. Big mistake. Jeg vil bare starte med denne videoen her nå og si at jeg har fått tilsendt denne sparkesykkelen her av Airwheels, men jeg har ikke blitt betalt for å gjøre denne omtalen her nå. Så det jeg sier i denne videoen her nå, det er min mening. Man trenger ikke dempere på denne sparkesykkelen her nå. Selv om du kjører sparkesykkelen på brostein, så ja, den er kanskje ikke den mest behagelige, men når du kjører den på de plassene man som regel alltid kjører sparkesykkelen, så er det faktisk ikke en ekkel sparkesykkel å kjøre i det hele tatt. Men jeg kan jo gå over litt kjapt om sparkesykkelen. Den har 48 volt batteri, 13,5 ampere time, som vil si at den har 648 watt time. Og det er hverken et stort batteri eller et lite batteri. Jeg tok en distansetest på den, og det var ikke under optimale forhold. Og da kom jeg 44 kilometer. Og det er ganske langt, og med tanke på at jeg kjørte i 2,5 timer og holdt på å fryse, ja, skal ikke si det. Og jeg er ganske sikker på at forhold som sitter her nå, på 75 kilo, så har jeg ikke noe problem med å tro at denne noe fint kan komme 50 pluss kilometer. Realistisk sett da. Den har en veldig sterk kontroller for denne type sparken også. Den har 29 ampere, og 29 ampere ganger 48 volt. Det blir mellom 1000 til 1500 watt. Og det er mye sterkere enn andre sparkesykler i den prisklassen da. Ja, jeg var ute på en kjøretur, så kom jeg på de tingene jeg hadde sagt, at jeg hadde glemt en litt viktig ting om E2 Maxen, og det er at den har en motor bake og ikke fremme. Og det er litt av den grunnen til at den er så gøy å kjøre også, at den har en motor som skubber det i stedet for de drar det. En annen ting jeg også kan si er at komfortgrensa er på cirka 10 kilometer. Kanskje litt over 10 kilometer, før du begynner å kjenne det da. Så ja, den komfortable grensa på E2 Maxen er cirka 10 kilometer, altså en ganske god tur før du begynner å kjenne det. Så ja, det var det jeg kom på sånn i farta. Så tilbake til videoen. Jeg lot en kompis av meg låne denne sparkesykkelen her nå. Han bor i ganske solide bakker, vil jeg si, og han veier 100 kilo, og han hadde ingen problem med å komme seg frem i det hele tatt. Han syntes at både sparken var gøy å kjøre, og han syntes han var sporty også, fordi at det er mye mer aks i han enn man tror da. Det er rett og slett en ulv i fåreklær. Det jeg kan si om cockpiten her da. Han har en bremse som går til forhjulet. Det er en enkel og grei trommelbrems. Den har en ganske grei bjelle. Så jeg gjorde tommelgass på den, og ikke finger. Når du kommer til funksjonene på sparken, så må du gå innom appen for å justere ting som cruise-kontroll, kickstart, akselerasjon, altså 100% ned til 50% hvis du vil at den skal ha en mjukere start. Ja, for eksempel også elektrisk brems på den også, det er også ting du kan justere i appen. Jeg er ikke så veldig fan av app, men når du først har justert de tingene du har lyst å ha på sparken, så vil det bli lagret, så du slipper å gjøre det hver gang du skal bruke sparken. Når du holder inne, så skrur sparkesykkelen seg på. Trykker du en gang, så skrur lyset seg på. En gang til, så skrur den seg av. Hvis du dobbelttrykker, så går du mellom Eco, Drive og Sport da. Siden den er noe lovlig, så har jeg den i Sport, slik at jeg holder 22 km i timen. Så, når det kommer til vedlikehold, ting som jeg har mistet, det er sånn, for eksempel her nå,
en liten skru. Det er ikke på grunn av sparkesykkelen er dårlig, det er på grunn av at jeg ikke har vært nøye på vedlikeholdet. Når du kommer ned til låsmekanismen, så er jo det den første svakheten som den har vært kjent for, og det er den ekstra låsmekanismen som har vært rundt her, som holder fast inne. What? Der. Den ekstra låsmekanismen som holder igjen den spaken her da, den knakk, fordi den var laget av plastikk. Vi skal se på det som en svakhet da. Jeg bruker i hvert fall denne Velcro-reima her nå til å være på den sikre siden at det holder igjen. Hvis man skal løfte den opp, så bruker du denne her nå, klikker den på plass her, og så kan du løfte sparkesykkelen. Den er faktisk ganske lett også. Akkurat. Men 19 kilo, og at den samtidig er så sterk som den er lett, sprek, og den går mye lengre enn jeg trenger også, egentlig, stort sett. Her nå er en annen ting som er greit å stramme, fordi at den vil løsne av og til litt etter hvert. Hvis den blir for løs, da begynner styrestammen å vigle frem og tilbake, og denne spaken kan gå opp. Da skrur den seg av. En annen fin ting som er en veldig bra oppgradering som Airwheels har gjort, det er mudguard bracket. Denne her nå er veldig nice, fordi når man kjører for eksempel på brostein, så slipper man å høre at denne bakskjermen skal opp og klirre. Så nå slipper du å kjøpe mudguard bracket. Nå får du den ferdig på sparkesykkelen. Og det er en veldig nice oppgradering. Bruker den alt for alt slags vær. IP-graden på den, som er hvor mye vann den tåler, den er på 56, som vil si at den tåler ganske mye påkjenning når det kommer til vann. Og som sagt, jeg bor her på Sunnmøre, jeg har kjørt den i all slags vær, og den går ikke i stykker. Det er en av de tingene som jeg digger med den, at jeg kan alltid stole på den hvis jeg skal noen plass. Jeg slipper å tenke på at om det begynner å regne eller sånne ting, så kan jeg være ganske sikker på at denne her nå vil ta meg bare til og fra. Hallo? Hallo. Bare si om du liker det du ser, abonner og kommenter. Liker det du ser, abonner og kommenter. Yes, det funker det. Den har 10-tommer luftfylte dekk, og hvis du bare tar vekk litt luft, hvis du har slime i den for å unngå at den punkterer for eksempel, så blir det mye mer behagelig å kjøre. Ja, en annen ting er at når den ikke har demper, så veier sparkesykkelen veldig mye mindre enn en sparkesykkel med demper, for eksempel den der. Men denne her nå, det er en veldig enkel bygd spark, men den har egentlig alt du trenger. Om det hadde vært min første spark, så hadde jeg ikke klaget på den i det hele tatt. Sånn som denne bakken her nå er en ganske solid bakke. Og her nå klarte den fint å holde 20 km i timen opp. Så du skal ikke være redd for at denne sparkesykkelen her nå ikke er sterk nok i bakken, for der vil du ta grundig feil. Så vær så snill, ikke la det skremme at denne sparkesykkelen her nå ikke har dempere. Du trenger ikke dempere, selv om det høres mye bedre ut. Den er mye mer behagelig å kjøre enn du tror. Dette er i hvert fall min mening om E2S V2 Max. En veldig, veldig fin spark. Og med sklittende poengscore fra 0 til 10, så vil jeg si 9. Den er billig, den er sterk, den kjører langt nok, den er gøy å kjøre. Det er minimale ting som denne ekstra låsmekanismen, men utenom det, lett å vedlikeholde,
Den tar ikke lang tid å lade opp heller, cirka sånn 6 timer om den tomt til fullt. Men om det noe mer dere lurer på angående uansett hva sparkesykler, join Discorden min, for den begynner å bli ganske populær nå. Da kan dere legge til bilder sånn som den her, eller den der, eller den der. Det ganske gøy samfunn som jeg veldig stolt av. Så det var egentlig videoen for i dag. Om du liker det du ser, abonner og kommenter, så kan vi snakkes i en annen episode. Ha det godt. Skal vi kjøre om kapp? Klar, ferdig, gå. Ikke sjans. For dårlig aks. Ja. Han har rolig aks. Vet du hvor mye det koster å kjøre den Narno-sparken nå? 28 kroner. Hva? Du betalte 28 kroner for dette? Ja. Ja, jeg tror det siste gangen jeg kjører utleiespark.